I øvingen, fire David. Og det da skal vi vise at renta gitt ved det her. Husk på det vi skrev opp før. Hele svaret står i oppgaveteksten, pluss de oppgavene jeg gjort før. Så det vi gjør, vi skriver opp kun det vi må, og ingenting mer. Så da starter jeg med generalbudsjettligninga. Generalbudsjettligninga, så var R er lik. C pluss I pluss G pluss X. Det utgangspunktet vårt. Det hovedligninga vår. I tillegg til det, så har vi oppgitt her en spesiell form for C-en, og en spesiell form for X-en, og en spesiell form for I-en. Nemlig, hvor X-en, ja, vi kan begynne med C-en da. C-en er lik C0 pluss C R minus D. Og så har vi I-en som er gitt ved I0. Og så står det minus, eller pluss I R, er det ikke det? Og til slutt så er det X-en for eksport. Det er lik X0. Og så står det pluss EV pluss minus BR. Enig? Men den oppgave her er egentlig nøyaktig det samme som oppgave A. Nemlig at vi skal ta X-en, nei C-en, som er her, og putte inn dit. Vi skal ta I-en og putte inn der. Og G-en har vi ikke uttrykk for, så den må vi jo bare slite med. Men X-en, den her, den skal inn dit. Så det her er på en måte en innsettingsmetode. Så da gjør vi det. Innsatt, innsatt. For det vi skal finne til slutt, det er altså dette uttrykket. Altså at lille r er gitt ved dette. Det er dit vi skal ende opp. Så ok, da må vi bare starte her og sette inn. Så veldig mye matematikken er å sette inn og isolere, løse med hensyn på. R. C, og i stedet for C, så skriver vi nå inn den der. Skriv opp bare en gang til, ja. C pluss I pluss G pluss X er lik. Og legg merke til hvordan vi fører det her. Jeg legger den store R-en der, skriver bare en gang, og så setter jeg likhetstegn under. For nå har jeg bare en venstre side, kan du si, og så har jeg mange høyre sider. For det her er venstre sida, right? Og det her er høyre sida. Og det å sette et likhetstegn rett under her og fylle inn her, så får du på en måte mange høyre sider under hverandre. Det kan være arbeidsbesparende, slik at du slipper å skrive R er lik, R er lik, R er lik, R er lik. C. Men C, det er jo det samme som C0 pluss den der, pluss lille C, parentes, R minus D. Da har vi satt inn for C. Og så skal vi sette inn for I. Og I var gitt ved det her, som var I0 pluss lille I ganger lille R. Og G-en, den har vi ikke noe uttrykk for, så den blir vi bare slitende som er. Men pluss X-en, det var jo hele dyret der, som var X0 minus, nei, pluss EV minus B ganger store R. Enig? La oss se hva vi skal gjøre til slutt. Jo, vi skal finne lille r på venstre sida. Men da prøver vi å ta den r-en der da. Den der på, kaster vi på andre sida. Og så må vi faktorisere ut denne her. Bruke pilmetoden på denne. Right?
Så la oss bare bruke pilmetoden på en her. Det blir litt mye skriving dette her altså, men vi prøver likevel. Ja, skal vi ta litt sånn råkladd da? Jeg er enig at C R minus T, det det samme som C ganger R minus C ganger T. Ja. Så da, for å spare litt skriving, så bare tar jeg en garn her. C ganger R, altså C ganger T, sånn som dette. Kjøper vi den. Så hva jeg gjorde der? Jeg gjorde bare dette der. Jeg bare ganget ut dette. Enig? Ok, men nå må vi se hva vi skal gjøre. Vi skal ha lille R. Den skal ta på andre siden, men da gjør vi det da. Vi tar den karen der. Og det er bare der lille R inngår. Det er ikke noen andre lille R da. Det er ingen andre lille R enn denne, og den bare flytter vi på andre siden. Og så tar vi denne karen, og tar på den siden. For da får vi lille R på den siden, og så alt det andre på andre siden. For det er jo det vi skal til slutt. Så prøver vi da. Ok, og så kommer den karen der over, da får vi minus i R er lik. Og så kommer den karen der over, og da blir det minus R, og så må vi skrive opp hele dyret der, og det er ikke hva da. Og gjør en the hard work. Ok, so let's do it. C0 pluss lille C ganger R minus lille C ganger store T pluss I0, og den der har vi tatt over, sant? Den på andre siden nå. Og den her må vi bare slite med den G-en. X0 pluss EV minus B ganger R. Begynner vi å nærme oss noe? Ok, så bruker vi litt stille metoden. Ser du at vi har samlet sammen R-ene? Det er bare for å rydde opp i uttrykket. Det er ikke noe vi må, men det kan være lurt å rydde opp og samle det som naturlig hører sammen. Og R-ene hører sammen. La oss prøve å samle sammen R-ene. Venstre siden blir det det blir. Skal vi ta og prøve å få vekk den minusen der, for den irriterte meg skikkelig. Ja, hva du tror? Ganger minus 1, ja. Det er helt riktig, for det vi gjør da, nå har vi venstre side, lik høyre side, favorittligningen min. Vi har lov å gange med minus 1 her, hvis vi ganger med minus 1 her. Enig? Og så hvis vi tar venstre side, altså litt tullete sagt da, 7 er lik 7. Men hvis vi ganger den her med minus 1, altså ganger med minus 1, da må jeg parentes. Da blir det her samme som minus 7, eller ikke minus 7. Så det er fortsatt lov å gange med samme tall. Og da gjør vi det for å få vekk den minusen. For da blir det her, sånn, så må jeg sette parentes, og så ganger med minus 1. Men hvis det ganger med minus 1, da må jeg gange med minus så hele dyret der. Enig? Så hvis det ganger med minus 1 der, da må jeg flippe fortegnet på hver enkelt av disse her. Hver eneste en av dem. Slik at da, den der blir da pluss. Den der blir. Og den der blir. Bra. Og da blir minus og minus pluss her. Og da kan det være litt. Og da kan jeg bare ta bort alt dette der, for da blir det bare IR som overlever, right? For det er det som var poenget med greia. Ok. Da er det kun IR som står igjen. Nå begynner vi alvorlig å nærme oss, synes jeg. Så la oss bare samle noen av R-ene, for det er det de tydeligvis gjør. Det er lov å stirre litt og se på hva vi skal til slutt. For det at her
Vi har bare samlet R-ene. Og hvor har vi R-en? Jo, vi har en R her, og der, og her. Er flere R-er? Nei. Ok, men da samler vi. I gange R er lik. Men det her, alle, de har jo en felles faktor. Ser du det? En R der, og en R der. Så da kan jeg skrive den R-en utenfor, parentes 1 minus C pluss B. Såg dere dette? En gang til. Jeg har tre R-er. Der, der og der. Og de prøver jeg å samle. Men la meg bare klåde litt på siden her da, og så ser vi på den der. For der sto det, vi hadde en R, og så var det minus C her, og så var det pluss B her, var det ikke det? Enig? Ja, men her har vi en R der, og den satt vi liksom utenfor. Og vi har en R der, og en R der. Slik at vi kan sette en som en felles faktor utenfor. Og hva skal stå inni her da? En først, minus C, pluss B. La oss gå baklengs. R gange 1 er... R gange minus C er... R gange pluss B er... Bra. Og da er vi nesten i mål, fordi at... Nå tar jeg bare resten. Altså, jeg samler det jeg gjør da. Jeg tar bare dette her og samler. Det er bare en kosmetikk, dette her. G-en må jeg ha, og C-T. Da er det sånn. Men trenger du å gjøre det? Altså, må du ha på en løse? Nei. La oss gjøre det på en annen måte, som er like bra. Da har du fått full pott. Du kan ta bare minus G, for sånn at du har fått med den. Og så tar vi minus G, for den står der. Og så den der må være med, det er pluss CT, men du trenger ikke parentes som er gjort der. Og den minus EV her må være med. Minus EV. Og det jeg har gjort her, det er egentlig å bare samle, fordi at alle karene her har null i seg. Så jeg liksom samlet dem i en samling. Ja. I parentesen. Ja, det er et godt spørsmål. Og spør hvorfor all verden har ikke bakt inn den CV-en her inn hit nå? Det er egentlig ikke noe godt svar på. Det er litt smak og behag. Det er smak og behag. Ja, kan skrives på den formen, ja. Så det, om du gjør litt annerledes, er ikke så farlig. Men det er, som er greit da, det er jo det som hører naturlig sammen. For eksempel R-ene, samler dem sammen. Det som har nullere på seg, som er bare konstanter da, nullere ledd, og samle dem sammen. Altså, det er ikke nødt til å gjøre det, men siden de er så nært i slekt, så samle dem litt sammen. Det er ikke mer, det er kosmetikk. Så, da har vi alle så her som ikke hører hjemme noe sted, de samler for seg selv, ene barna, men så her, altså, den der, og den der, det er på en måte de med nullreise. Disse tre der, de har nullreise. Og når de har nullreise, så samler de dem litt sammen. Alle har minus, gjør du det? Alle har minus. Så da tar vi bare minus, parentes, C0, pluss I0, pluss X0. Og nå... Har jeg lyst til å skrive denne ligningen her på formen I gange lille R er lik høyre side. Hva gjør vi nå? Vi deler på I-a. Så går den mot den, og da får jeg R er lik HS delt på I. Og det her er lik 1 over I gange HS på den formen der. Enig? Og HS er dyret der, og det er nok det samme som står der.
Ferdig med oppgave 4, David, øvingen. Gi meg en like på YouTube.